Ja, da er klokka 3 på en onsdag, ikke en hvilken som helst onsdag, Dalai Lama har kommet til Norge. Og jeg synes jo det jævlig pinlig, unnskyld uttrykket, at regjeringen har funnet ut at man ikke tør å møte ham, fordi at man skal tekke kommunistregimet i Beijing. Men spørsmålet er jo da, er det plass til Dalai Lama på Stortinget? Stortingspresidenten vil jo ikke møte ham, men det kan jo være at fordi at det er plassmangel, så la oss ta en titt. Her har vi da altså det store entréen til Stortinget. Der har vi inngangen. Her har vi trappa. Ikke mye folk her. Ikke mye folk. Her er det plass til Dalai Lama, vil jeg tro. Det er jo ingen folk her. Og klokka er bare 3. Skal vi se. Her har vi jo da den store vandrehallen. Og der inne har vi Stortingssalen. Her er det plass til Dalai Lama. Skal vi se hvis vi går nå inn til stortingspresidentens kammer. Her har vi en liten omvisning på gang. Fantastisk fint rom. Her er det plass til Dalai Lama. Ja, som dere ser, nå står jeg midt i stortingspresidentens gemakka. Jeg vil bare si at hvis dere har også steder der det er mye plass, så kan dere også poste en liten video på Facebook eller på Twitter.